Så har det med seg Helgesen på andre vei. Og så er det Martin Gunnes som er forbi at det er. Og så blir han til nå til holden, da blir forbi kjørt av barna. Da har vært en av dem, da har vi hatt på den tre barna her. Ledning er forbi. Ja, da må det ligge kø bak der da. Det vil bli da, for meg blir det måtte være en kjønn, når det er det du sa. Åh, faen, snurrer deg! Jeg snurrer inn, Ole! Jeg vil ikke åpne andre nå. Ja, nå har jeg femre mål, jeg fått. Yeah.
Nei, Tobias Mine. Legger deg mellom på trea der. Ja, så blir det.